Jeg elsker det. Ja, jeg elsker deg også. Det jo mann, da. Hva er det? Er det noe gærent? Jeg vil være hjemme i jul, da. Som familien. Hei, det er sånn. Det er pappa. Passer du dårlig? Du er så fucking sexy. Vi lurte rett og slett på om dere kunne tenkt dere å feire jul sammen med oss. Skal ikke dere til syden? Hallo? Hei. Hei. Jeg tror mamma får kreft. Hvem er han? Personlig trener. Har du ikke brukt for noen personlig trener? Han skal jo legge på seg et par kilo, eller? Men Emma da, hvor er hun? Tessa! Jeg venter på deg. Tessa har dumpet Emma til fordel for han. Svenske. Men det skjer mye drit der borte, jo ikke det? Jo, nå er jo svenske tilstander borte der til og med. Ja. Ja! Mr. Sandman, bring me a dream. Hva gjør du her da? Du tar ikke bilder av tysen din, og så sender du ut, vel? Mamma, jeg vil ikke skåle for det, da, dere. Hvilken type kreft har du? Hva da? Men Annemor har jo ikke kreft. Så hva gjør vi her, da? Jeg snublet omkring i svarteste natta. Det er en ting som jeg skulle ha fortalt dere for lenge siden. Det er ikke alltid lett, jeg vet det. Min nevø Max, han sliter jo mye psykisk. Sett han, jeg ligger litt sammenkrøpet på badet. Jeg er ikke så glad i å snakke om det. Ja. Tomten! Det er ikke julaften før i morgen kveld. Er du sikker? Ja. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Det er litt frusen ut, men det er ikke hjelp eller noe. Nei.